Jeg har aldri hatt trekant. Vi er ikke særlig. Jeg har ikke. Lover. Det sant? Ja. Tror du på at Vibeke ikke har hatt trekant? Ja, altså jeg trodde hun var en gammel traver, som jeg var helt sikker på at hun hadde vært ute en vinternatt eller to før. Mm. Det verste av alt at jeg tror hun forteller sannheten. Jeg oppriktig sjokkert, ja. Men jeg synes absolutt at Vibeke bør få en tredje part og prøve. For jeg tror hun som så fleksibel og kan med yoga og sånn, hadde elsket det. Det jeg sikker på. Ja.